Det är bra, Mia. Thank you.
Kom igen, kom igen! Uno, vista fram! Bra, Malena! Bra, Mia, med deg! Ja, det er bra, Uno! Edvin! Pernille, må du melde deg på i fotballkampen! Bra! Flott! Skyld! Kommer ned, kommer. Du må skytte. Kom igjen, også nesten oppå. Kom igjen! Kom igjen, oppi, oppi! Kom igjen! Herlig. Bra løp!
Nei, man skal passe på henne. Følg på! Åh, nei! Nå skyter du. Kom igjen da! Hvor mange sekunder har du holdt ballen da? Og så mener jeg, der ja! Herlig, Ringnes! På da! Malene! Pernille! Pernille! Nå må du lære da! Amelia, hva er det du ser etter der? Du må se på ballen! Ja, Mia! Vente. Malene, gå litt i rommet der. Det er ikke noe farlig, hun er helt alene. Så gå litt fram i rommet, for han kommer en trille. Unna! Kom med deg!
Herlig, Malene! Andre siden! Der vinner vi! Bra, Pernille! Herlig, Emma! Ja, det var en skjønne forfattning. Åh, ikke ruse der, Emma! Åh! Men! Gi deg inn! Pernille, nå må vi opp tre hakk her! Jeg synes det er kjempebra returløp du hadde. Åh! Kom igjen! Kom igjen!
Oi, kjempe med å skystøpe! Kom igjen, Marie! Alana! Hvor er dere? Herlig, Silve! Åh, det er jo flott, altså. Shit, shit, shit. Det var... Åh, sier jeg igjen på meg. Bra forsøk. Pernille, veldig bra! Pernille, det er veldig bra. Jeg trodde at vi slutter før det. Herlig jobbing. Bra, Kolbotten! Ja, hele veien! Bra forsøk, Pernille! Vi skal ikke prøve! Den går over, Amira! Den vinner du! Åh, så flott! Ja, det var jo helt nydelig! Jo, nei! Kom igjen da! Pernille, det er strålende! Synne, husk på å lukte den. Det er ikke ferdig før keeperen har det henne, så bare da må du være helt oppi. Ja, det
Tanken er kjempegod, Hanna. Men hun skal forbi! Hele veien nå! Det er helt greit! Det er helt greit, Hanna! Pernille, ikke gå inn der! Men det var offside, de er offside, de er offside. Ja, det var jo. Det har vel du på video også. Ja, det var tre stykker som var der i begynnelsen, så var det. Men det var hun som var minst offside som fikk ballen da. Janne. Det er strålende, Emma! Bra prate også! Ja, det må jeg på deg. Nei, det er to sekunder. Kom igjen, kom igjen! Bra! Pernille, den skal vi vinne! Bra, Signe! Bra, Signe! Og vi vinner i duellene! Nå skyver etter, skyver etter!
står frem, Malene! Vi sikrer inn min da, en sikring! Du drar du! Inn i banen! Mye nærmere, mye nærmere, Maja! Flott. Nå går det. Amelia, pass på! Ja. Malene, der fikk fire klobåpenspillere 40 meter og løpte hjemover. I stedet for at du bare kryller på først på. Det synes å spille. Nei, da kom han nærmere, Borte! Borte, skal du gå hjem til du gjør det?
igjen! Ja, nå går det opp. Ja, da er det flott, Mia. Ja, riktig. Selma, det var flott. Åh, synd også. Ok, vi bytter. Selma og Malene kommer her. Hermine indreløper der hvor Malene spilte. Flott! Og Synne, kom igjen! Og flott! Nei, var det offside?
Ja, offside, offside, offside. Og så på målet. Sånn, ja. Og så skyter du. Ja, flott! Oi. Ja. Nå etter, også etter forsvar. Skiv opp, skiv opp. Ja, Emma. Korte! Ja. Keeper, keeper. Ja, den er jo så flott. Og kom igjen, se det. Flaks har vi der, da. Kom igjen! Ja, bra, Pernille! Bra, du tør! Ja,
Se her! Ja, strålende! Ta den sjøl her, Mine. Ja, det var flott. Der, det var nesten. Å, sånn. Skiv opp! Han er her! Du har jo bestvinnene her, ja. Flott, Marlene! Og prøve. Og så bestemmer vi oss. Ikke dommeren blåser. Og nå er tre. Ja, det er lenge. Ja! Martine, pass på at du ikke ligger for høyt. Tenk på at du skal ligge rundt andre venstre der da. Så de ikke kan vende på høyt. Marlene må bytte. Det er lenge, litt lenge bak. Marlene må bytte. Marlene? Ja. Snakke sammen. Hva sier jeg? Unna. Ja! Unna. Her da. Ja, ikke glem at du skal fremover når vi dribler, hvis ikke så slår vi. Det gjelder like mye nå. Amelia, vær med på det presset. Nå legger vi litt føringer i fastningene her. Det blir litt glatt.
Og hele veien nå er min. Finne. Oi. Framme. Mot lå. Sånn, ja! Å, det er jo flott som bare det. Bare med ro! Hva er det du gjør da?
Ja. Dålig jobba. Nummer 40. Ja, jobba Simme. Det er fantastisk støtning. Oj, ja. Offside, offside. Oh, ah, bra keeperspill. Med en gang. Ja, nå går vi på mål. And there, there. Oh. Yeah.
Nå har du god tid. Oi, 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 oi. Det
Thank you.